Ja vel, men da vil jeg ønske velkommen igjen til en ny onsdag. Det er lett og fin vi deler fra vårt hjerte i ord og toner. Yes. Takk og lov og pris. Dagene går. Ja, dagene går. Halleluja, vi bare priser deg, Jesus, for at det er så herlig å få leve. Det er sant. Det er herlig, og vi lever ikke på tross av ting som skjer og slike ting, men vi lever på grunn av at vi har noe som bor i oss. Det er sant. En kraft, en iboende kraft, og det er herlig. Og det at gleden i Herren, det er vår styrke. Ja, og styrke seg i Herren, det er vår glede. Så det er bare så godt. Ja. Og det er også veldig godt å vite at Gud, han er jo lys, og så midt i det mørket, ja, så vi lever jo. Gud er lyset. Ja, ja. Og vi skal også være lys, og skal være med å tenne lys. Veldig bra. Ja, i den mørke tida og alt det tunge som er og sånn. Og så merker vi at gjennom alt, så er det en som bærer gjennom, ja, det og det er Jesus, og det er det vi skal synge om nå først. Ja, men først jeg har lyst til å bare dele noen ord med oss. Ja. Om at Guds lys, det også omgir oss. Ja. Det er ikke bare at det omgir oss overalt. Amen. Og Guds kjærlighet, det omslutter oss. Omslutter oss, ja. Ja, det er så fantastisk. Og Guds makt beskytter oss. Guds nærvær, ja, hva med det? Det hviler over oss. Ja, det hviler over oss. Ja. Og hvor enn de befinner, og du befinner deg, så er Gud alltid der. Vet du, det som lettest sier noe om nå, det er bønn som vi ber hver dag over vår liv. Og det er så styrkende, for det ligger på dette med å omgi, og omslutte, og beskytte, og hvile over. Da er det så, du klarer ikke, det er dobbelt start. Det, og det er så godt vær da. Og ja, takk og lov Herre, vi har ingenting å frykte. Ingenting. Liksom, Gud er der alltid, uansett omstendigheter, uansett tingene da. Situasjon. Og da er det nettopp det at gjennom oss. Gjennom oss. Så det har vi en som bærer igjennom. Halleluja, det er på engelsk, men det er nettopp det at det som du går igjennom, det er som en kort innhold, det er det at uansett hvordan du har det, om du har ting du lurer på, om det er av og til du føler at det er fjell i ditt liv, om det er daler og problemer og sånne ting, og vanskeligheter, så skal du bare få komme til Jesus med deg. Ja. Og han vil føre deg igjennom. At vi lærer oss å stole på Guds ord. Det er sant. I had many tears and sorrow. I had questions for tomorrow. There be times when I did not know right from wrong. But in every situation, God gave it less than consolation. That all my trials come, they made me strong. I never know that God can solve them. I never know what faith in His word can do. Oh,
Så lærer vi det å stole på Jesus. Så jeg tenker på dette livet, det er en reise. Det er en reise. Du reiser videre fremover. Og så er det så godt at hvem er det som du har med deg som reisevenn? Og det kan være så mye forskjellig. Men det er Jesus. Det er den beste reisevenn du kan ha for livet ditt. Både for nåtid og for fremtid. Og vet du, det toget det går helt til himmelen. Ja, takk og lov og pris. Han er alltid med. Det er mange turkandidater som ja. Kan være med og gjøre den nye rakken. Ja, tenk litt på det der med glede i hjertet, så står ordspråkene 17, vers 22, at glede i hjertet gir god helse, men mismot det tærer på marg og bein. Og er du enig med meg, og det er du nok, at du merker at er du sammen med sånne personer, så, som er bare mismodig, så alltid ser bare mørkt på ting, og at alt er bare negativt, og... Da er det sånn slitsomt ja. Men da er det godt å ha noe som bygger opp, og det har vi i denne tida her ved at vi har Jesus. Og det at hvis du ikke har Jesus, da må du satse på ham. For det er noe som, det er ikke det at det er et liv uten problemer, nei. Men det er en som er alltid med, sånn som vi sang om nå, gjennom alt. En som vil føre det igjennom alt. Og han har lovt at du skal gå fra seier til seier, fra lys til lys, fra kraft til kraft, fra herlighet til ny herlighet. Så jeg har lyst til å lese fra Johannes 16, 33, og det er et veldig viktig vers her. Det er bare ett vers, men det er viktige ord her å være klar over i denne tida som vi lever i. Og der står det at Johannes 16, altså Johannes 16 kapittel og vers 33. I denne verden vil dere møte mye motgang og mange sorger. La meg til, her står det. Står det virkelig sånn i Bibelen? Ja, det gjør det. I denne verden vil dere møte mye motgang og mange sorger. Det står ikke bare at det er en motgang og en liten sorg. Nei, det står at dere vil møte mye motgang og mange sorger. Men så stopper ikke det der, det verset her. Men, vær ved godt mot. Jeg har seiret over verden. Og det er så godt å vite at han har seiret over verden. Og det er viktig å være klar over at vi møter problemer vanskelig til henne. For vi ikke kommer til himmelen enda. Vi lengter til dit lettere. Ja, ja. Å, vi ser frem til det. Ja, det nærmer seg med raske skritt, det vet vi. Fordi at det er tegn i tiden som viser at vi nærmer oss det her tiden med at Jesus kommer igjen. Og sånn som vi tror vi har sagt det før i et program også, sånn som vi har lett av, vi tror ikke at vi vil ikke dø sånn fysisk, men vi vil bli tatt med opp til himmelen. Det tror jeg vi er sikre på, for det er så kort. Sjanser for det, vi skal ikke være så forståelige. Nei, men vi tror det. Ja, vi tror det. Men nettopp det som Jesus sier, at vi skal ikke være så opptatt av det, men denne tiden han kommer igjen, men bare være rede. Ha olje på lampene. Det er så viktig å være klar når basuen og når det lyder at Jesus kommer. Da er det for sent å ta valget. Ja, det er nettopp det. Vi må gjøre det før han kommer. Ja, og det som jeg tror er viktig, dette her, når det er så mye ting som presser på i den tiden her, det er å gjøre Herren til litt autofokus. Ja, det var noe spesielt, ja. Det er bevisst på hva sinnet ditt, hva du tenker på, det er også hva du tenker på når du hviler. For hos mange, så heller tankene deres mot bekymringer, mot arbeid, mot planer, og så videre som venter. Og jeg sier ikke det at det er noe feil å tenke på dette med arbeid og planer og sånt. Det er ikke noe feil. Det kan være nyttig, mens mye av de andre tingene, det er ikke nyttig i det hele tatt, for det vil bare bryte det ned. Og når du ikke tenker på noe spesielt, så lytter Herren etter hva gjør du, hva tenker du på. Og han vil nemlig at du skal fylle sinnet ditt ved å vende seg til ham. Tenk på hvem han er. Ja, hvem er han da, spør du? Jo, han er skaperen. Han er frelseren. Han er kongenes konge. Og tenk på han, hans ufattelige og uendelige kjærlighet. Han døde på et kors. Hovedensiktet for at Jesus kom hit til jord, det var jo for å dø for oss. Ja, han gjorde masse tegn og under. Han viste hvordan han skal leve og være godt. Men det viktigste, det var å dø på et kors og forsone syndet for hver enkelt. Og bane i himmelen. For at vi skulle få gå fri. Ja.
Ja, som det står i Efesene 2,8, vet du, for nåde ved frelst. Det er ved tro det. For det er ikke noe du bygger ikke på lovgjerninger, det er ikke noe du skal prestere for å komme til himmelen. Alt er bare nåde. Og alt er ferdig, kjære venn, alt er ferdig. Det er bare for deg å ta imot. Og det koster ingenting. Du må ikke være millionær, du trenger ikke betale en krone engang. Jeg mener på å si, du trenger ikke betale en 10-øring, men det finnes jo ikke lenger. Men det er ingenting du trenger, alt er bare å ta imot av nåde. Ta imot ham, og la ham flytte inn i livet ditt. Ja. Men for å være ærlig, så dette med å øve opp sinnet vårt, vet du, til å tenke, ha autofokus, det er ikke alltid så lett. Men da er det så viktig at du ber den hellige ånd om å hjelpe deg. Og han er den som går ved din side, han som hjelper deg, han som, at Jesus han har tatt bolig i oss gjennom ved den hellige ånd i oss. Og da er det samtidig viktig for at du skal lykkes, det å bruke tid sammen med ham. Bruke tid i stillhet sammen med ham. Og det var kanskje noe som er vanskelig i dag i denne tida, det å ha stillhet. Ja. For det er så mye som utenfor, det er TV, det er radio, sosiale medier og alt det der. Men jeg tror at det er veldig viktig for at skal Jesus og få lære oss dette med å tale til oss, og få oss at vi skal gå på autofokus, det at vi må ta tid til ham. Vise at når vi sier at vi er glad i ham, så er det ikke bare å, ja, jeg er så glad i Jesus, og så bruker jeg et minutt på ham, og så resten av dagen er jeg helt opptatt av andre ting. Men du må ta det tid og være sammen med ham, og la fokuset bli på ham. Mm. Det står også dette i Romerne 12. Jeg skal lese ett vers der, Romerne 12,2. Mm. Og der står det at la dere ikke påvirke denne verdens tenkemåte, men sørg for at dere stadig får himmelske impulser. Mm. Og for at du skal få himmelske impulser, så kan du ikke gå til verden. Nei. For den har ikke noen himmelske impulser. Men du må gå til der det er. Mm. Og hvor er det? Det er Guds ord. Amen. Og i Guds ord, i Bibelen, så finner du hva hans planer er. Hva hans tanker er. Og da må du gå dit. Du må gå til det, til kilden. Ja, det er sant. Og der står det videre, altså jeg må lese opp her bare der. La dere ikke påvirke denne verdens tenkemåte, men sørg for at dere stadig får himmelske impulser. La Gud påvirke deres måte å tenke på, slik at dere til enhver tid kan vurdere hva som er Guds vilje med deres liv. Det gode, det som gleder Gud, det fullkomne. Og da må du, kjære tilhører, da må jeg, da må lette. Da må vi gå til der du får disse impulsene. Det og det er fra ordet. Og da, når du fyller det, så blir sinnet ditt fornyet. Tankene dine, alt det der, da blir det fornyet. Da får du de tankene som Gud tenker. Og da vil du bruke den rette resepten for at ditt sinn har rette autofokus. Og det er å fylle seg med ordet. Søke inn til han, slik at da er det du henter det rette impulser som gjør at sinnet ditt fornyes. Og det er der det er. Det er der det er viktig. At sinnet vårt det fornyes. Halleluja. Vi skal synge en sang til. Vi bruker to sanger. Ja. Og for det at vi har jo det med 20 minutter. Som ofte så har vi det i hvert fall. Og det er nettopp det som er bare en videreførelse av det som vi snakket om nå. At Jesus, han er frelst. Min sjel. Og han vil frelse deg også. Og det er bare for deg å ta imot. Alt er bare nåde. Og at vi er på vei til himmelen. For skal du komme til himmelen, kjære venn, så er det det at du må tro på Jesus. Det er kun den veien som fører til himmelen. Og Jesus, han er veien. Sannheten og livet. Det er godt å vite. Ja, og så er det så... Det er så avslappende på en måte. Fordi at vi vet det er tryggheten. Det er jo mange... De som lever i verden, de har jo den der... tomheten kan være, for de har ikke fått dekket det behovet, altså det indre tomheten som har i seg, det er bare Guds ånd, det er bare Gud som kan dekke, og det er fordi at ånd, vi er jo egentlig åndelig vesen, og når det tomrommet er tomt i oss, ikke er dekket, så har vi ikke en kommunikasjon, men med en gang vi sier ja til Jesus, så får vi fylt den der tomrommet her inne, og da har vi en kommunikasjon direkte med Gud. For en sa det på radioen at han synes det var så, han var lege og alt mulig sånn, men han synes det er så tungt sånn. Skal jeg være ærlig, så er det så tungt når tiden er at jeg vet jo om vi klarer å holde ut. Men det er nettopp det at det er en styrke. Vi er ikke fullkomne, men Jesus er fullkommen. Og han bor i oss. Så vi slipper å hente styrken, vi slipper å hente impulsene våre utenfra. For skal jeg være ærlig, så er det ikke så mye å hente impulser og styrke. Som gir oss styrke i denne her, ja, men også andre ting også, i denne tiden her, som er å hente og gir oss styrke, men vi må hente styrken vår innenfra. Amen. Fra vår ånd, fra den som bor i oss, som har tatt bolig i oss,
Og han har tatt bolig hver enkelt som tror på han. Yes. Der har han tatt bolig i. Og det gir styrken. Da henter du det fra ditt indre. Da synger vi til slutt den her Jesus har frelst min sjel. En herlig sang. Amen. Jesus har frelst min sjel. Allting er nå mitt vel. Fri og godt av med et blikk på den blødende land. Takk for denne stunden, yes. Og da velkommen tilbake neste onsdag til et nytt program.